Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept, og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Neste veien over. Dieser verdammte Motor! Warum passiert das immer wieder? Oh, da war ungewöhnliches. Ein Geist, was sonst? Hey! Siehst du was da oben? Nichts zu sehen, nichts zu berichten. Thank you.
Adam! Abwending! Eingetroffen! Weg mit der Suche! Es
nur eine Frage der Zeit. Bleib konzentriert! Sie sind hier von da! Da! In den Bäumen! Raketenwerfer zum Einsatz bringen! Sind dabei!
Setz eine Rakete ein! Ausziehen! Større enn jeg trodde. Ah!
Da! Schieß eine Rakete ab! In der Basis!
Komm hier hin. Lastbile. Nur mich raus. Hoch! Oh. Hör die ganze Gewalt nur. Jeg følger etter dig. Det i vår vej ud. Och kommandon! Solveig! Det ingen kommando. Det dotter mig. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du? Thank you.
Hölle auf! Thank you.
Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Mamma, la meg bli med. Du må fortsette fremme, Solveig. Det her de distribuerer tungfanget. Den kommer jeg til å trenge. Thank you.
Det må være kajen som ble nevnt I planen. Bare to steder igjen nå. Der kajen. Thank you.
Kom sen. Stasjonen. Hallo?
Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den metalluken. Det her, jeg må ødelegge alt. Det må finnes mer tungtvann som på vei til bunkersen. Alarm! Alle patruljer müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen. Wir werden angegriffen!
Vannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det er et våpen. Mamma. Ja.
Monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! Sie sind hier! La dem slippe unna. Slipp unna.
Jeg ser ingen vei inn. Weiter!